Vi planter 9 av 10 flasker og bokser. Men hva skjer med den siste? Kaster vi den hjemme? Ut vinduet? På farta? I naturen? Kan ikke holde på sånn. Planter vi den siste flasken? Sparer vi energien mer enn 5000 husstander bruker på et år. Vi tenker bedre vare på naturen. Og vi får til og med penger for det. Pant alt.